Da har vi en av ringrevene I Team Trivsel. Nummer og navn? Det Torto. Torto Høstmann. Har syklet til Hovden hvor mange ganger? 4. Og hva satser du på denne gangen? 7-29. Lykke til. To klokker I dag. Yeah. Tør ikke ta noen sjanser. Hva kreves det utøveren I dag? Av forberedelsen? Ja, det som kreves av utøveren I dag nok først og fremst at de må være friske. Det punkt 1. De må være mentalt forberedt, bør ha hvilt litt grann, og må spare krefter til vi begynner på spurtene, for det nok noe vi aldri har gjort før, og jeg tror det ville være en veldig ubehagelig, men samtidig en sånn mestringsfølelse når de ferdige og kjørt 38 minutter skjellet på slutten av økta totalt sett, så skal vi holde på I 120 minutter, og det vil være ganske intensivt, så lykke til alle sammen. Du forberedt? Så forberedt som det mulig å bli. Med denne galskapen her, så kan jeg jo aldri være forberedt på det som kommer. Hvor du kommer til å angre? Nei, det for sent. Det blitt for gammelt å angre. Dette tar vi med godt humør. Det føles egentlig bra. Jeg synes vi klarer det bra. Ja. Det deilig å få kjøre seg litt. Ja. Jeg tror det blir sure bein her I kveld. Ja. Synes du det går greit? Ja, det går greit. Ja. Og du Li, blir smilende. Ja da, du svetter. Det godt å svette. Ja. Hvordan oppleves dette? Ja, vi teamer dette. Ok, da må jeg få ha det greit. The man,